Vi ble helt satt ut da vi skjønte at en av Norges største bloggere har en ukjent karriere som popartist. Vi snakker om Karoline Berg Eriksen fra Bloggerne. Se på der. Året var 2010. Det er sommer og sol. Folk er klar for ferie. Og Karoline går nok med en liten popstjernedrøm i magen. La oss bare ta oss og høre litt grann på Karoline sin popstjernedrøm. Kan du fortsatt teksten, eller? Ja. Syng med, da. Nei. Det kanskje ikke så veldig mange har fått med seg, er jo at jeg prøvde meg på en sånn liten, hva skal jeg kalle det, popstjernekarriere. Jeg ble vel kontaktet via Facebook, hvor det var noen som skulle sette sammen en jentegruppe, og vi skulle hete Sky Heels. Det virket veldig seriøst, da, opplegget, etter det bare plutselig døde litt ut. Det var et krise. Det var Karoline, det. Herregud, ganske gøy. Sky Heels. Altså, dette er jo en jentegruppe som ble satt sammen i 2010 av Sony via Facebook. Jeg tenker dette er så gøy. Hvorfor har ikke vi fått med oss dette? Jeg vet ikke. La oss høre mer om låta. Hvis vi ser på coveret her, så ser vi at dette er jo... Jeg tenker jo at det er potensielt en jentegruppe som kunne ha slått av. Dessverre ble det ikke sånn. Men hva synes vi om artistnavnet, Vegard? Sky Heels. Det er jo trashy fra A til Å. Ja. Det må det jo sies. Men det er jo 2010. Men 2010 nei, var trashy, Vegard. Nei, vent da. Det skal faen ikke. 2010, det er ikke så lenge siden. Ja, Vegard. 2010, da var det tubekjoler, og det var hjemmebleik, og det var Sky Heels. Jeg trodde det var mer sånn 2005-06. Nei, da, det hang igjen i 2010. Ja, ok, greit. Ja, men da skjønner jeg. Men jeg merker jo at jeg liker jo Karoline Berg Eriksen bare enda bedre når hun har denne folkene her. Men hun er jo som Porsche Spice. Men, hun er som Porsche Spice. Hun er liksom står bak og er sånn, har ikke på en måte rytme. Jeg vet ikke helt hva hun driver med bak der, liksom. Det er veldig sånn, rolig stemme. Og hvem ble den største stjerna i Sky Heels? Porsche Spice. Rett og slett. Herregud, det er jo faen meg den historien. Jeg vet det. Men bloggerne er jo nesten ferdige for i år, Vegard, og dette er jo deilig å se på. Men hva husker vi fra sesongen? Jeg mener jo at bestemora til Martine Lunde er en høydare fra årets bloggesesong. Ja. Vi skal ikke prøve å ta et Insta-bilde da, bestemor? Nei. Blir du så flau? Ja. Ja. Men Vegard, nå har vi akkurat fått vite hvem som er de nye bloggerne. Ja. Joakim Kleven har rykket opp fra bloggebestevenn til å bli blogger selv. Det har han tatt det steget. Han har tatt det steget. Det blir spennende å se. Og så har vi jo også Iselin Guttormsen, som har fått en ny plass. Ute er da Anniken Jørgensen og Plofa. Og inne er også... Anne-Britt. Jeg merker at jeg er klar for mer av Anne-Britt. Jeg er klar for å se hva hun foretar seg. Ja, altså, etter kvinner som hater kvinner og meldingen om at dette blir et jordskjelv vår, så tenker jeg sånn, jeg vil se mer av det ikonet på TV. Nå har jeg glemt dette blir et jordskjelv. Vår, det blir et jordskjelv. Jeg tror konklusjonen er gøy å se at Karoline faktisk er Norges Porsche Spice, og så blir det spennende å se både Joakim Kleven og Iselin i nye bloggerne. Karoline er så ren. Hun er så ren og pen.